Kveldens gjest er en mann som til enhver tid går 120% inn for alt han foretar seg. Og akkurat nå er han mest opptatt av den. Angel, ape-engel. Og den skulle vært med på Wild Seed i 95, men var ikke det. Var den bare en del av et overskudd? Ja, altså den, du kan godt si den skulle vært med, det er helt riktig. Den, det skal den fortsatt. Ja, akkurat. Nå har jo, Wild Seed har jo bare vært aktuelt i Norge, så... Med tanke på litt fremover, så kan det godt være at, at en del av materialet fra Wild Seed blir tatt opp i andre utgivelser fremover. Det kan godt hende. Ja. Og også, altså, men for meg, når jeg snakker om Wild Seed, så handler det om blant annet den låta du hørte der, Ape-englen. Og også andre låter som ikke er kommet med. Og det er jo helt nødvendig det, ikke sant? Du er ikke plass til så mange låter på en utgivelse. En ting som jeg har jo lagt merke til med deg, er at du er aldri langt fra gitaren din. Nei. Med mindre løper motorsykkel. Ja. Ikke da heller. Ikke da heller, da, i sidevognen. Men altså, Frode Alnes var her, og han kaller seg for spellemann. Du er litt spellemann, du også. Ja. Du er ikke den letteste å få vekk fra leirbålet sånn i 3-10 om natten? Nei. Det kan du si. Men altså, der slutter sammenligningen med Frode Alnes. Ja, for meg. For Frode er jo... Han lever jo i og rundt gitaren. Altså, han er jo en fantastisk gitarrist, rett og slett. Ja, absolutt. Og men lyst, det kan du ferdig, heldigvis ikke si om meg. Akkurat. Få se da. Altså, hvis dette var en liten... Nei, men jeg bruker... For meg så er gitaren så viktig, fordi at den... Jeg hadde nok mye låter i huet før, men jeg hadde ikke noe akkordinstrument å jobbe det ut mot, kan du si. Mm. Vil det si at du har lært å spille gitar i godt voksen alder, eller? Ja, nok så nylig, ja. Du har det, ja? Det blir sånn for meg. Jeg plukker opp noe når det er nødvendig, når det ikke er noen annen vei å gå, kan du si. Christmas card. Ja. Er det sant at du skrev den fordi at du var så misunnelig på noen som... Ja, ja. På noen som hadde skrevet en fin... Ja, misunnelig fin, er... Ja, ja litt misunnelig. Jo, det var sånn jeg var irritert, var jeg. Ja, irritert, ok. Kanskje, heller. Det er et band som heter Locomotives, som jeg traff for 93, tror jeg, treff rundt der, i Trondheim. De hadde skrevet en melodi som du rett og slett var litt... Nei, ja, det er en veldig bra melodi, vet du. Killer, rett og slett. Men du tok en søt hevn da. Og den irriterte meg. Det har ikke jeg tenkt. Så jeg tenkte at nå skal jeg søle meg. Det vil jeg også gjøre, liksom. Ikke sant? Og da satte jeg meg ned og... Det er vel sånn det går ned, ikke da? Ja. Burning out again. Så akkurat det kom til da. Mm.
All you folks back home, I never tell you this. You're not supposed to know where your daughter is. There's ways of life you never understood. It's right here, downtown Hollywood. It's afternoon, Sunset Boulevard. I got a story in the moment, trying hard to write a kind of Christmas card. Guess there's really nothing much to save. See, this place is as dirty as I feel myself. There are stools of riches at the Roosevelt. That evening prayer, those memories in my little bedroom, mama on my knees. It's where I'm at, down in Los Angeles. Turn into a winner of hate.